Jeg skal gjøre kjøtt, ja. Som fleste vet, så kaféen börjar efter frutja morgon att nå ett lengt koronaår. Och det vi ser takk som fyra. Och det har varit äckliga gott och uppbyggjande nu så det är veri at jeg ser hvordan glede folk fyra at vi i atre her. Og vi har også haft flere fremmand, flere folk utenfra som ikke hører til, som også kommet inn. Og har vært sere glede for det. Da finnes jeg nekv god respons på det. Og det vi sere takksom for. Og det også stolt å se flere av tykkene her. Kom inn og søtte hva det Nå det så at korona kom, da hadde vi en nok så stabil stab som hjelpte til. Noe som var sere overfor. Men av ymskene årsøkene så blir flere av dem ikke til å være vi og arbeidende sjuk og annet. Så at det bruk for fruskene kreftene kommer å hjelpe til. Det finnes noen som kommet og vil gjerne ha flere som kunne komme og hjelpe. Så at ikke det er sånn pjøs å være hver fer. Og jeg skal bare si at det oalmyndelig oppbyggjende for en sjølvan at være vi i sånn. Så Marion pleier å si at vi nesten sveva at han har en sånn morgen. Det er så løvsamt å være sammen vi at folk noen, og finne ikke så god respons og så ikke folk glede og takk som for det. Og så har det også bruk for omkring at vi, det alt det ganger ikke bare seg selv, at det synder av bollen og annet så skal til kjækken. Hvis nekker har hod til at jobbe til vi tog, så har vi også en fristeboks i rummen her nere under, en rummen, her man kan køre også hvis man har hod til det. Annars takker vi for alle hjelp her til, og det som et initiativ har vi åkken i hova i bønnen, at Herren skal gjøre åkken kærløyga, omsorgen til de som kom innan vidjokken. Så løs at hans kærløyga kan flåte ut til de folk som kommer inn. Takk for det. Ja. Jeg var tog inn i syndeferien, så synes jeg nummer 14 og det, va? Og vi kunne reise oss, så Johan må tenke seg til togene han har bruk for. Yeah.
Ja, god morgen. Og gleder kvitsånne. Godt å være samvittig god morgen, og takk Herren for hva han gjør det, for minnene og for andan som han uthelt og gav oss. Vi takker vike verju i Markusar evangeliet, og kommer å være til Sindra 3, og jeg husker at også Sindra ut fra Markus kapittel 2 og kapittel 3 i morgen. Framhaldet av det som Gunnar snakket om. Han snakket om henne lammene som ble grøtt, for stod seg å vente meg til Herren. Herre, vi takker deg for at vi kunne møtes til henne nått kaffe. Takk for at vi kunne være her, og takk deg for at fralse kaffe vi til å møtes, om tøyt navn og tøyt år kaffe. Vi ber det framhaldet om å sikne henne morgen til dere kaffe, og ber om at det som kommer frem til å være fra til kaffe, og kunne utlån til oppmuntring kaffe, og hjelp å kunne holde av kaffe, og jeg kan løye for til kaffe. Vi takker deg for hvor du er, og takker deg for at du fyrtjøver, takker deg for at du fullfører, og takker deg for at du setter fralse kaffe til som vi skal snakke sin rom i morgen. Lett oss å løsne alt ut dine hender til navn. Amen. Og husk jo Markus evangeliet, det sjående alle bøkene av Bibelen sérstakker, og han som man sitter vid akkurat ta kanskje han mest sérstakker, men et som avhåverst vid Markus evangelium hvordan kjøttet ganger fyrir seg. Et som rikker nok så vel til historiene kanskje, her som aska genga så kjøtt fyrir seg, og her som vid sappa. Enda malet til Markus helt klart å fortelle om Jesus, så kjøtt og så godt som han kan. Og det hender alltid oppbort til Markus evangeliet. Så færder her, så han her, så stender han her, og så videre. Så det ganger kjøtt fyrir seg, og i seljande fyrir helt av Markus evangeliet. Og som vi sier, Markus evangeliet skriver til nødtryggvande, og et eller enda til vantryggvande folk. Så som vi leser Markus evangeliet til skriver til folk som kanskje nylig kommet at kjenne gledebåskapen om Herren Jesus. Så lesner at han forteller oss om de viktigste tingene. Og eisen i halvdige i Markus evangelium som avhåverst hvordan han ber båskapen om Jesus fram. Han tar seg om hendingar, om under, og det lyder hva Jesus kanskje sier, men det er ofte hva det hender, og hvordan så de som her ta, reagerer på hendingene, under, kraftakjøren, og så videre. Hvordan reagerer de? Og da setter dere lesere ut til støvet av vidt själva för också om okkara reaktion till det som vi läser i Markus evangeliet. Och ända mal jag jag visar hur Jesus var. Han var hin tjänande, men han var god och han kom här vid en enda mal och det var att frälsa oss så vidt minnast i morgon. Omkring vi sammanlökna Markus evangeliet vid ett damptåg som speklarna vill stäcka. Ta første tryingren, han gonger kjøtt fyrir seg, og han spenner i returskap på 2,5 år. Ta neste tryingren, stekker han sin opp, og han fyrgång seg i returskap på 1,5 år. Og ta hever Jesus avduka hver han Ta røynan han halda dult ut i 4 tryingren, her han øyelig ofte han sier dette, men fortell onkom hver Men at han har 2,5 år, ta han sett lærsveinan ter spurningen hvem halda tid med vera, og tar votta at han Herren Jesus Kristus, så fer han og fyrreika der til at han skal dodja og rysa opp. Ta neste tryingren av Markus evangeliet. Så gjør han den senaste tryingren som ein vika, og det loyingarvikan. Ta vi lese om hvordan Jesus skulle loja, dodja og rysa opp, og prekva seg sjálvan som Herre og frelsare. Og i det hugser jeg at Tosa syndrom kapittel 2 og 3 som sagt, og her vi stadigvæk ut i første tryingen her som vi leser nekvar hendingar som hento, og hvordan folk reagerer på at hendingene. Og særlig det her som på kapitlen, en stor mannfjöld, lærsvennerne, de som mottog og grøying, og så tar skriftlærd. Og jeg husker ganske særlig når jeg begynner vi at huske noen om tar skriftlærd, og hvordan de reagerer på de tingene som henter i disse kapitlene.
Utan Eva det som Markus røyner lese denta, at her nekva konfrontasjoner mellom Jesus og tar skriftlærd. Vi husker det som Gunnar tog seg senast, hetta vi hesen lamna som ble sutt ned ur loften og Jesus grøtte i han, og her han sier, soneren, sintertøynar ter fyrtjuvnar. Og vi leser sjølvande at det skriftlærd og det reagerer på etter. Hva det som hender her? Til hver kan fyrtjuva sinter utan god. Og det som Jesus sier til det at jeg god. Og han konfronterer der vi Jesus handlagan. Og så leser vi om hvordan Jesus konfronterer der framhaldande hesar skriftlærd. Og vi leser om hvordan skriftlærd, fariseere og religiøse leier komma til stedet Kapernaum, til her hender okst. Og jeg fyrstiller meg at ordet har spreiest at her en mjaver som gjør ting som vanlige mennesker ikke kunne til komme og hjelpe oss, hva skulle vi gjøre vi etter? Og hendan konfrontasjonen hun spørsmål til og enden vil, som vi skjønner vite, at han letter ra om at drepa Jesus og til få tidskjene døven, men at han reiser opp og prekva seg som god. Og det som Jesus begynner vi å gjøre her, ut som vi hørte seneste sunnumorgon, det var dette Jesus sier, jeg har myndelæka av fyrirtjøva synder. Og det blir en spurning om myndelæka i hesson neste hendingen. Og der skriftlærd og strujas vi etter, han hever myndelæka som han ikke eier. Og han teker myndelæka fra dem skriftlærde og kører av seg sjølvan. Og det neste bråtet i Markus 2, 14-16, en hending som utrolig vøker og som utrolig stor for jokken nødt, som ikke i hese religiøse leierne som vilja trælbenda folket. Men hva det som Jesus utvelger seg? Hva fer han til? Og i hesen bråten noen, utan Eva eit døme av nekvån, så fer han til tottlærer og syndar. Vi leser seg 4 versene 14-16 i kapittel 2. Han kom ta fram vi, og sa Levi, son Alfeus, sida vi tottbona. Og han sier vi han, fylg med ta rassest han, og fylg i honom. Ta han så gjerne seg til bors heima til honom, så du nekvi tottlærer og syndar til bors vi Jesus og lærsvenn hansara. Ty det var nekver, og der fylgte honom. Ta henne skriftlærte og farsierne så at han åt vi tottlæren og syndaren, så tar vi lærsvenner hansara. Han eter og drekker vi tottlæren og syndaren. Ta Jesus hørte etter, sier han vidt der, fruskon tørver ikke lakna, men sjukon. Jeg ikke kommet av katta rattvis, men syndare. Og vi vet ikke om det har sett ofte når det er øyla vonvis i tingsene, men det som hender er øyljane vikgongt. Det er øyla underligt. Det er øyla sérstakt. Her kommer en maver som er Messias. Og jeg vet ikke i hvilken forstand farsierne og det skriftlærte vi kjente til at han oppfyller profetårene. Han gjør til han som Messias skal gjøre. Eller om det er blinda, jeg vet ikke. Og det er en blanding av sånne ting. Men han gjør ikke til han som tar vant av han for å gjøre. Han kom ikke til tar leiande, tar religiøse, tar vi makt og setter seg nye og snakker vi tar. Han gjør det sitt ekna. Og her fører han så til tottlar og syndar. Jeg husker om at det er en konfrontasjon som eskalerer, som spurser til. Først så fyrirgjøver han en syndesøyner. Det vil si han er valgt at fyrirgjøva. Og nå fører han til tottlarerne og syndarene og gjøver tar og taimon syna tog, syna orske og syna nærvære, syna omsorgan og syna kærlega. Hva er det som hender her? Og jeg husker at her skriftlærte og farsierne er så fastlaster og i synen systemet og i synen huksjon av hvor god er og hvordan man skal skilje hans her år at det hanger skjema. Og tar huksa at hese her er det nyast i hierarkien
og det halda der utanför ta goa. Men Jesus fer til hese folksne. Og ta han sier det, ta han konfronterer det, så sier han, ja, men fruskon tørvar ikke lakna, men sjukon. Og ikke kommen a kalla rattvis, men sintar. Og Jesus vi ordene sier, jeg har myndelaika, a færa til hese, og fullføra teg. Vi sunker dette ordet om fullføra og fullgjera. At Jesus han fullfør og fullgjer de som halda luit om seg sjálva. De som virkjenna og suttja at de syndar. Og tog det som bådskapen som Jesus hever, så appellerande til akkurat hese. De som fullt vel vita, ja, jeg en syndar. Ja, jeg nå ikke heilalega Guds. Jeg kommer ikke opp av rattvise Guds. Og de som vi gjør når de suttja seg sjálvan ut i rattaljósen, er de som Guds lærer. Og her sier det Jesus kan tossa vi. De skilja Guds. De skilja taimund hørvar hansara rattvise. Taimund hørvar hansara legedom og taimund hørvar hansara at han fullfører teg. Så Jesus han er prekva at han kan fyrtjøve synder. Jesus er prekva at han kan fullføre mennesker. Og i hukse med den lamna, han var avmarskaver fysiskt og sjuker fysiskt. Og så hukse med den tottlaren Levi, som utan Eva kanskje, eller vi vet det ikke, men sannsynligvis hever han fysiskt kunne fungera som vanlig folk. Men socialt og andaligt han lammen. Så Jesus han tenker ikke bare at Eva flate skal vekk, men han fer djupere enn til, og han fer inn i det andalige. Og jeg husker at der farsierne og der skriftlare suttje, men hva det som henter her? Nå missar vi myndelag okkara. Nå missar vi maktena i hesen folkon. Nå missar vi til at vi kunne utvisa folket av imskon årsøkon. Vi missar okkara støv, vi missar okkara tutning, og det er det som Jesus drøyner å sige, vittar. Og så gjerne for han videre, og vi leser om noen hendinger her som Jesus leder noen ting henta som farsierne og skriftlærte og gikk høyt opp i. Vi leser om at han leder lærersvennerne til seg slutte øks sabbat. Og vi sier at han leder lærersvennerne slippe undan av fasta. Og så sier vi i kapittel 3, vers 1-6, at han grøyer sabbat. Og alt dette endar vi at han skriftlar då legger råd om at drepa han. Og som jeg husker om det, så er det at dette tria, jeg husker hva mest rettar det som Jesus gjør her. Hvor er Markus skriva hese konfrontasjoner, og han er det nekv løv i Jesus, som jeg ikke bor i suttja. Men i suttja etter, Jesus sier vi øren åren, at jeg har myndelaika av fyrtjøva, jeg har myndelaika av fullføra, og jeg har myndelaika av seta i fralse. Og i fralse fra hesson strenga religiøsa regimen, og atter til det som alt handler om, atter til det som det handler om brunnalia. Og vi suttja i konvensjonerhåttene farsierne suttja hese tingsene. Og Jesus sier selv om der at gjørstene til at de kunne hør. Også de kunne at leierne hava hør gjørstu. Og til utgangsstøy til dem. Men Jesus røyner venda til vi og viser til at han hever et emt og blett hjärsta. Han er omsorgan fyrir teimen som han kommer sammen vi. Han er kærlega til teg. Han viser dem nøye. Hvordan ofte leser vi det ikke i evangeliet, og han tok hjertelige synd til teimen. Og i som brot nå leser vi at han arbeider så hardt fyrir disse folkene at han glemmer at eta, og hans familie helter at han var sveker, fordi at han til hei så større omsorgan fyrir teimen folkene som er rundt om. Og de religiøse leierne hadde glemt dette, som stendet skriftene i Salme 1,5,
at offer til god sunderbrotten ante, sunderbrottet sundersåra hjärsta, vanvir til ikke god. Og at han grøyer teg og hava sunderbrottet hjärsta, og binder svartarra. Jesus vender du og høtte, og han sier at for å komme til søyn, så må eimjugleidje til. Ta må en virkjenning av sin egne synd, og hvor god han så stor og heilaver og rattviser. Og jeg husker om etter eisen i Nytt Testamentet, hvordan ut av framhaldande vente tingene og høtte. Og Jesus sier, i en øren samband, men jeg husker ikke det samme, han som teker imot her som baden i navnet min, teker imot mer, og han som teker imot mer, teker imot honom og sender meg. Tui, han som den minste av tikkun øtlån, han stor. Og dette er også huksande for fariserne og der skriftlar. Det er huksande om det sånn at du måst oppnå en heilaleika. Du måst arbeida deg opp i hierarkien. Og tar så seg selv, men vi av rattar i at, vi av rattar oppbealing, vi rattskoleier opp, og vi av arbeid og strust fyrjetar. Men Jesus sier, det ikke sånn at det fungerer. Det ikke sånn at du kommer tatt av god, vi har arbeid opp mot det gode. Men det vi har suttet til sjølvan og til rett av ljøsene. Og Paulus sier sånn at 4 Korint 1, 20, nei, det som var heimen og dorskap, utvalgte god ser, for å gjøre henne vise til skammar. Det som var heimen og vakt, utvalgte god ser, for å gjøre henne størska til skammar. Det som heimen er lydig av tøya, hit vannvirda, det som ikke var, utvalgte god ser, for å gjøre til åndsjes det som var næka. Så åndsje holdt skal rosa seg for gode. Akkurat øvut av tog som fariserne gjørte og så lesner som tar skilt og heimen. Tar hæt av Jesus for etter. Og hjertet kjattamon blir oppa til herrere og enda ned at taka løyvi av Messias som tar jo skulle tjene og som tar boi etter, som tar av givet sitt liv til. Det er hona litt hva du menneska kan komme til, ta i hjertet harsht. Og hinveien det ofatteligt hvordan nekt så vi da finner fra herren om, ta vi da sutja til. Og vi leser i kapittel 3 i Marskos i eisen heter vi som sabbaten om. Og at det her utan iva øyla nek løyes ned og nek innforstege ut i jødiske mentane i eisene. Men vi leser om hvordan Jesus setter disse skriftlærde på plås. Vi leser bare disse versene i eisene, de 6 første versene i Marskos kapittel 3. Og hette så den seneste konfrontasjonen i hessen omferden vid det skriftlærde. Og det var her som der kom jeg til når vi må takke han av døv. Atter får han inn i synagog og her var med som er vissna hånd. Der høyde egen i etter honom og man måtte fære gråa han sabbat for at her kunne få akkurat å kle han fire. Ta sier han vid mannen og jeg hinna vissna håndena reis til kom fram her. Så sier han vitt her hva løyveligt sabbat at gjøre godt eller gjøre ilt at bjerga løyve eller drepa, tar takto. Ta hukja rundt av tar, vi vreie, hermer at gjørst og tarra var så hør, og sier så vi mannen, ratti ut håndena. Han ratti henne ut, og håndhansara var fruskatt. Ta for fariserne vita sama ut, og hilde ra sama vi herotingon mot i honom, hvordan tar skulle få beint fyrjon. Og vi leser her at tar hadde langt avgjørst, hva det atle av gjøre. Men det skulle bare hava det siste strøye. Det skulle bare hava det siste hendingsene, eller det siste som fikk bygger til å flåte iver. Så det leide bare etter tog. Og så tok som hva det hender her. Jesus grøyer en mann.
Han ger honom liv i atter. Og tar leida bare etter omkron å få klia Jesus fyr. Og vi leser eisne Jesus, hvordan omsorgene fotler han never at han harmast eisne iver hese farsierne, og hvordan vi hørt herra gjørst og vår. Og da vi leser om sabbaten, skal ikke finne til, de har ikke forstand på det, så leser vi det gamle testamentet om sabbaten, at sabbaten, og til dem Isaias 8:12, ta i til hver fotet til en sabbat, ta i til hver fotet til en sabbat, så du gjørst ikke arbeid til et heilige det er mun, ta i til kallar sabbaten glede, kallar heilige det er herrens heiursdag, ta i til han, så du gonger ikke til egna veger, gjørst ikke arbeid til og taler ikke fafongdarår. Det som ligger rett der at Herren sier, ja, men bruka sabbaten til at tilbya god. Kvil, og han har sagt fram og undan, at sabbaten var til for menneskenes skuld, og ikke mennesker for sabbatens skuld. Sabbaten til okkon, til å kvila, til å tilbya god, og ikke øvut, her som man kan atter legge nek i folket, du skal ikke, du skal ikke, du skal ikke. Farisierne hadde en negativ vinkel og på etter ved sabbaten. Men Jesus vender det jo an og sier, nei, det er noe godt. Det er noe gledelig. Og det skulle eisende glettar at han grøt til henne mannen, selv om det var sabbat. Og hvis vi venter det jo an bøyladen og huksa om henne lamna som fikk syndesynda 24, om Levi som, kan man säga, slapp undan til skam og til ringe samviskene og til støvene at han var bare en tottlare. Og hvis vi husker om henne mannen som fikk seg visne håndene, grøtta, og terra sjåna Jesus, hon er jo totalt motsatt til som farsierne sjåe. Og hatt det vannande okkara sjåna Jesus. Vi sutja hvordan han 24 synder. Og vi da tørva at han 24 okkon. Så vi kunne ikke oppnå okkara egne rattvise. Vi kunne bæra eimut okkon fyrir han. Vi kunne bæra færa til hansara. Og vi kunne bæra leta hansara rattvise dekka okkon. Så lesner som hese lamne sa seg. Vi kunne bare lade han fullføre okkon som Levi lærte. Hugsa til om hvordan større glede Levi ikke ble til, og hvordan større nytte han ble til. Da han sa dette, ja, men er fullført i Jesus. Og så gjerne dette som Jesus lærer at enda her, ja, vi sett og i fralse. Og jeg minnes da jeg gikk opp for meg og minne andalige lei, da jeg lærte dette vi fralse dem. Ja, vi ikke bare fyrtjøven, vi ikke bare frelst, men vi sett og i fralse. Og vi leser i Johannes 8:36 at fært du sonen gjørst du frujar, vera tid av sonen frujer. Og vi leser eisne, og til skulle skilja sannleikan, og sannleiken skal gjøre til frujar. Og Galaterbrevene leser vi til fralse hever Kristus gjørst og frujar, standet vi faster og leder dere ikke atter letja under traldomsåk. Og vi frals fra syndene, fra domesyndarinnar og fra reiesydarinnar. Og i dordagjøringene vera vi frals fra nerversyndarinnar. Vi frals fra lovene og fra legalismene. Vi frals fra ringar samviske til vi liv under nøyene. Vi frals fra å finne okkara egne rattvise til vi hava hansa rattvise. Herren har sett okkur i fralse. Og til ringt har man fralse eller fruger kanskje virksmedda til. Jeg husker som døvun om hvordan vi liva i førjun og imot til sånne kvæsas i verden. Og vi kvart så kan man säga leser om etter, eller suttje etter angstane, at folk liva, og tas vi kjenner vel lockdown, av å gjørst og ivret år.
hugsa at være så ofralser og ha vært det så langt. Og jeg tror ikke å sette meg nøyta, tror jeg vi lever så frutt og så fralst i førje. Og man setter ganske ikke prøys på det på samme måte som hvis man har vært slapp med fralser at han har så langt innelast. Og vi har så medelig størst fralse som tryggvant. Og Jesus han lærer sånne sønner og viser øtlenhetsheter hvordan størst fralse vi har. Vi har fralse. Og sjåvande kommer arbeid vi til fralsen om. Og vi skal nøyta til fralse til å tjene Herren. Men det gjør oss nesten større orske til å tjene han tar vi skilja til fralse vi har i hånden. Så måtte Herren oppmuntre oss denne morgenen til å suttje hvordan står fyrirgjøvingen som vi nesten samles om på en sånne morgen. Og hvordan han fullfører oss og kan gjøre oss denne tjeneste for seg og lade oss leve for seg. Og hvordan han setter oss i fralse og hvordan vi kunne bruke fralse til hans herre, dårlig og til hans herre her. Herre, vi takker deg for det som du skriver til dere i Marskos evangelika i feir. Vi takker deg for at du den eneste som kan fyrirgjøve syndika i feir. Vi takker deg for at fyldes vi til ikke som hinna religioner her i heimen og i feir, her som man får en lenge liste av ting kunne halda seg til i feir, annars så det en åregner og ytterlig god som revser oss. Men jeg fyldes vi til i feir, det er mest vi til fyrirgjøven, det er mest vi var fullført, det er mest til vi til frals. Og vi takker deg for at det fralse i feir, og hjelp oss å sitte pryser på etter, og hjelp oss at hava ene venda til i feir, og tjene til disse vikene som kommer. Og så løsner det ikke vi alltid tøyne hende i feir. Samkom okkara, de som samlet her i morgen, de som ikke kunne være i feir, og de som kommer til sundagsskolen man har løte og møte i kveld, og så er i feir. Sikkert du alt dette, takker deg for alt til navn.